Velkommen hit, og veldig hyggelig at jeg har lyst til å være med på denne seansen som heter Striper og bilder. Det er ganske dekkende for hva dere har slått gjennom de siste årene. Altså, dere jobber med et ganske spesielt for tegneseriemedier, hvor dere blant annet restripulerer bildermateriale. Kan dere si litt om bakgrunnen deres og hvordan samarbeidet oppstår? Litt tilfeldig, og litt det at vi kjente hverandre fra før av. Vi gikk på Westerdals reklameskole sammen, og der fant vi hverandre og jobbet mye sammen. Og så mistet vi hele kontakten egentlig, veldig lenge, og så fant vi den igjen. Og da hadde du akkurat fått forespørsel om å ha en gjester i Dagbladet. Og har du noe i skuffen, var vel spørsmålet. Ja, klart jeg har. Nei. Og så gikk det noen dager, så melder Norun, som jeg da ikke har hatt kontakt med på år. Og da fant vi ut, ja, ok, kanskje vi skal prøve det. Så jeg sa ja til ja da, denne skuffen er full av ideer. Og jeg dro med Norun. Det er en av de mer eksperimentelle og spesielle seriene som har kommet i Norge, og har vært trykkhistorie og magasiner. Var dere forberedt på at det ville ta sånn som dere har gjort? Den er kanskje annerledes, og det som var utgangspunktet var at vi skulle få lov til å leke oss i Dagbladet gjeste i 2 måneder. Og vi begynte jo på en måte rett, altså vi fikk ikke øve engang, vi begynte jo i Dagbladet. Vi hadde jo liksom, vi hadde ikke øvd, så det var mye rart. Vi er jo ikke tegneserieskapere. Nei, og de fleste tegneserieskapere begynner i litt sånn sære, ikke helt veldig kjente magasiner. Så får man øve seg å bli litt flinkere. Men første stripa av Sofies verden gikk i Dagbladet. Ok, vi begynner der, det er greit. Alle kan se på at vi øver, det er helt greit. Det var veldig morsomt når det bildet av samlebok nummer 2, men samlebok nummer 1 er at vi snubler oss gjennom og leker oss i Dagbladet. Jeg får lov til det. Den første samleboken heter jo Uten en rød tråd, så det handler kanskje litt om akkurat det, men den andre er mer bastante og tittelen Toeren. Vi skal se på eksempel på stilen deres. Her ser vi at dere bruker en veldig sånn grafisk teknikk. Dere lager tekster, dere sitter her i tekster. Det er lov å le nesten. Vi her er jo veldig glad i hverandre og jobber sammen i en sånn actionserie hvor de snart skal ut og liksom drepe noen eller et eller annet. Så det er liksom en ny setting på en måte her i forhold til det. Men vi tar gjerne fra klisjé actionserier. Det er mye mord og planlegging av mord og mye nakne damer. Mye nakne damer. Det er noen fine rumper her, ser jeg. Men for oss så havner vi litt i hverdags-Norge. Jeg tror vi skal klare å finne noen nakne damer her etter hvert. Der var det jo. Serien er jo slått veldig an, og det er altså 3 bøker som har kommet ut. Det er altså disse litt større bøkene, hvorav dette er da ble jeg som tok poenget. Og så er det også kommet ut en minibok som heter En liten bok om menn. 2 samlebøker til jul med en liten bok om menn. Jeg blar videre, så håper jeg dere rekker å lese litt sånn her. Så er det mulig å kjøpe bøkene etterpå, tror jeg. Og det er også mulig å få dem signert og prate med alle forfatterne som har vært her. Denne er, hvis dere leser, så vi selger også originaler fra plakater, og det kom en sexolog og kjøpte den som jobbet med ungdom og ville ha kontoret sitt. Vi var litt usikre på det var bra. Ja, fordi det har jeg også, jeg vet ikke om det var jeg slett prater, men det har dere også gjort det at dere har utstilling på Tromsø, dere har utstilling i altså det har og vi prøvde oss på tegnet-avis-tegnet som små. Hva må si, er det nesten litt over i norskverden, eller er det bevisst på at dette bare er en tegneserie? Utgangspunktet for ideen er jo vi er jo sterkt inspirert av Liechtenstein, vi som treffer Amtens museum og det, som tok fra tegneseriens verden opp i kunsten.
så har vi tatt litt tilbake til tegneserien. Jeg vet ikke helt hva det er. Jeg synes jo kunst blir veldig sterkt. Ja, det er veldig sterkt. Det er noen andre som blir jobber litt sammen, så er det liksom at man har et høy med andre blader, type agentteksten i Crack og så videre. Det var veldig mye blader. Og en samling av liksom denne perioden da, med disse actionseriene. Så det er veldig sånn idégivende på en måte, å lese noen av disse bladene. Ofte sitter vi på kontoret og blar i gamle blader og blir inspirerte. Eller kan vi ha et tema eller det er liksom uttrykk de noen ganger har i ansiktet bare, eller noen sånne actionserier som gir deg en idé, da. Det er morsomt å liksom gi dem en annen. Hvor det kommer fra, det kan du kanskje ikke forklare. Ja. I syden. Det er veldig mye vakre kvinner særlig. Det var en sjeldenhet av snekkerne i Syden. For det er stort sett mye umotivert nakenhet mot kvinnene da. Så fant jeg en mann som lå til dem. Han hadde gjort mye ut av. Han hadde gjort flere ganger. Det er også en gavepakke på en måte å ha så mange menn i dress, fordi de kan liksom, det blir liksom ofte rart hvis de ikke sier noe på dette på en måte. Men dress er veldig morsomme. Og jeg vet også at dere hadde på en måte tatt det meste av aspektet som du så er interesserende i stad. Det ble på en måte tatt enda videre av deres resirkulerte striper og resirkulert av andre igjen. Resirkulert av hvem dere valgte ut til. Vi ble bedt om fra å lage en julekalender. Bestemte oss for å få, i og med at vi resirkulerer, så ville vi få andre til å lage spisstriper. Da begynte vi på en liste hvem synes vi er morsomme og ville vi tenke oss. Så begynte helt øverst, og alle sa ja, vi var bortsett fra Lena Alexandra, som var i Vil vi danse, hun hadde ikke tid. Tor Giske, som var kulturminister, han hadde tid. Så det var utrolig morsomt, og de lagde sin egen stripe. Og det var veldig morsomt da, fordi det var også sånn event under den julekalenderen, hvor vi hadde litt forskjellige ting, og en av de var jo menn i dress, et tog med menn i dress som sang Santa Lucia. Lucia-tog på Lucia-dagen. Det var et Lucia-tog liksom, som gikk bare en runde på Oslo S, og det var utrolig morsomt å se på, og det var veldig mye reaksjon på det. Og da fikk vi se at disse mennene våre i dress i tegneserier funker litt ja, utenfor. at folk synes det var gøy liksom, så menn i dress i Santa Lucia. På den ene siden så er serien blitt veldig populær og kanskje fått et lengre liv enn den egentlig tenkte da det fikk to men samtidig så er det også mange som ikke er så veldig glad i den og gjerne yter det høyt og tydelig. Og det er blant annet for lov til å gjøre i forordet i denne boken. Det er originalt nok skrevet av den personen som kanskje hater Sofies verden mest. I hvert fall her i lands. Definitivt, han har forfulgt oss fra start. Vi opplevde veldig fra dag 1 at det var mange som var elsket Sofies verden, og så var det mange som hatet den og skjønte ikke helt hva det var. Og en av dem som har vært med fra starten, han like sint ennå, og vært det da i årvis. Vi tenkte liksom i forhold til hvordan han uttrykte at han kanskje var liksom 15-16 år og sånn på gutterommet, men han var jo liksom nesten 60 år og så sint. Fascinerende, så han må jo bare... Så vi spurte om han ville... Det er en tradisjon i tegneseriesamlinger å få folk man respekterer til å skrive ord, som vi tenkte nei, vi spør heller da. Det var også kontrovers i Bergenstidene, var det ikke det? Hvor det ble veldig debatt om dette passet seg en familieavis. Det kunne nok gå an med en rabiat løssalgsavis man kan ha vært å kjøpe. Hvis det var en hjem på døra til familien hver dag, det var veldig hardt. Det var en bestemt stripe som fikk noe til å reagere. De ble sensurert, kutta. Jeg hadde brukt et kjønnsord 14 ganger etter hverandre, og menn meningen.
meningsløst å komme til Vi brukte veldig lang tid på å skjønne hvilken stripe det var. Ja. Hva det vi har blitt så sinne på? Men det var ordet fitte som ble gjentatt til gang. Det var et poeng til slutt, da. Det var et poeng. Ikke bare det. Det pussig å vekke såpass sterke reaksjoner? Eller det litt fint å komme av det? Det fine at jeg synes det flott at mange er så oppfiserne for å få tilbakemelding, selvfølgelig. Vi elsker deg, vi hater deg, men allikevel så det litt merkelig at det vekker så sterke følelser. Og så det et eller annet med at man blir litt bedøvet av seg selv når man sitter og lager disse tingene, og liksom glemmer egentlig kanskje hvor sterke virkemidler man bruker, da. Og det liksom en påminnelse om at liksom, alt ikke liksom bare i din egen boble. Det liksom en annen verden som kanskje... Vi glemmer det, eller vi sitter bare på kontoret og tuller, og så glemmer vi litt at... Ja, så det en påminnelse om det. Ikke at det gjør det mindre galt til riktig, men det en påminnelse om det. Hva får si, har dere noe apparat eller kvalitetskontroll utenom terroriseringsmann? Nei, det bare oss. Det hender noen stopper meg, og jeg stopper Norge. Det det eneste vi har. Det en av de jeg skal se. Så tenkte jeg på disse gamle serietrafikkstander hvor macho-menn i Sofies verden sier plutselig veldig vel ting. Du har jo også skrevet om feministisk håndbok tidligere. Du bruker det noe nå? Nei, ikke nødvendigvis, men jeg lurer litt på serien på en måte deres helsebasering som en politisk satire og samfunnskommentar. Det vi opptatt av, altså vi opptatt av samfunnet og hva som skjer rundt oss. Vi sitter ikke og analyserer. Ja, vi kanskje. Jo, vi det. Vi sitter ikke og tenker at nå skal vi sitter og lager samfunnet. Når vi lager det, bruker magefølelsen, så tenker vi at det det andre som opplever. Så Sofies verden et prosjekt som bare et overskudd, egentlig. Det liksom litt overrasket når folk har spurt om akkurat det. Eller i starten det jo det. Da hadde vi ikke tenkt på selv, men så tenkte vi sånn, ja, kanskje det allikevel. Hva med fremtiden? Altså det nå, ja, det har vært ganske hektisk år, og to store sammenligninger, den siste som nå i sommer. Kommer dere til å fortsette med Sofies verden i neste fremtiden i hvert fall? Vi fikk jo mye tilbakemeldinger første år, tror jeg, at vi bare tullet og tøyset oss med det fast stripe i Dagbladet, og mange som ytret at dette konseptet kan ikke holde, for det noe veldig sånn enkelt konsept. Men nå så det han var det like morsomt som da vi begynte. Det dette med menn jeg ser da. Hvor lang tid bruker dere på å fylle en bok som denne? Det et års publisering? Det snart et år, ikke det? Cirka et år. Det en bok. Vi har gjort en samme bok før, og det cirka et års arbeid i